22-28. Jakob Ingebrigtsen. En mann henger I hæla på Jakob Ingebrigtsen. Men der vel dette avgjort for Jakob Ingebrigtsen setter inn et ekstra gir og 100 meter igjen Jakob Ingebrigtsen leder med 10 meter ned til Ferdinand von Edman. Det kommer til å bli kamp om bronsemedaljen her. Det Mats Hauger fra Gullar som har passert Sondre Juven. Her Jakob Ingebrigtsen, norsk mester på 1500 meter. Ferdinand von Edman tar sølve og Mats Hauge sikrer bronse.